Som har savnet at vi lagde sånne opptempo, sånne hysteriske sigøyner punk rock sanger. Så vi har lagt en sånn på den nye platen, og den heter Psycho. I'm gonna run with you, brother.
som kan funke live den sangen. Ja! Det synes jeg godt. Jeg hadde veldig stor tro på det. Det hadde spilt, det var første gang vi spilte, vet du, så vet jeg aldri. Dere jo et elendig testpublikum. Vi visste jo at fanskøpet liker dette her greia. Men ta med din mor, ikke om hun liker det. Det som en stor test. Ikke bare nye sanger. Vi må ha en gammel, og vi må ikke ta en sånn. Men vi tenkte, vi kan ikke ta en av de der hitterne. Vi tar en B-spor for gamle dager. Ikke en av de som var bra, men en av de som var litt stygge og litt dårlige. De liker meg ofte litt godt selv, og vi vet at det er mange som synes det er kjekt å høre på litt sånn stygge, skakke sanger. Så vi har en som heter Senior Torpedo. Det må vi ta. Stykke sådan. Vi tager en ny, som er ganske fin. Den er i forhold. Den har jo en speciel historie. Den er jo på Boligvang her. Og det er den, altså vi lager en trilogi. Det er enormt mange sanger man har lagt. Og alle sangene er jo lagt. Altså dere vet det. På forhånd her, før vi gir ut Boligvang, så vi har liksom kontroll på hele gangen da. Både musikken og tekstene.
Og den sangen, den sang, ikke avbryt, den sangen som startet hele prosessen med å komponere så mange, som lukket opp så mange dører, det en sang, det denne sangen som kommer nå. Den heter Din kjole lukter bensin. Yeah.